Velkommen til Trådnes turtips. I dag skal jeg snakke litt om nytta med å ha med seg plastikkposer. Plastikkposer, det har man et forhold til, på godt og vondt, tenker jeg. Ingenting som er så vederstyggelig som å se plastikkposer liggende igjen ute i naturen. Men vi kan også bruke plastikkposer på en nyttig måte. Og mest opplagt er selvfølgelig å ha en egen plastikkpose for søppel når du er på tur, slik at du bestandig får med deg tilbake igjen det som du har av emballasje, og eventuelt det du finner av emballasje der ute. For det skader ikke å plukke med seg andre folks søppel heller. Men det har andre nytteverdier. Og det mest opplagte er selvfølgelig det at den er jo vanntett, så du kan pakke ting inn i dette her, og så har du en veldig billig pakkpose til å oppbevare ting som du ønsker skal være vanntett, eller som du ikke ønsker skal lekke ut. Det som er greia med plastikkposer er at de er ganske tynne, så det kan hende at det lønner seg å ha 2 ting utapå i stedet for 1, hvis det er for eksempel skarpe kanter eller sånne ting. Så det er altså da nummer 2. Nummer 3 er å bruke dette her for å få sekken vanntett. Her har jeg en stor søppelsekk, og det er den type sekker som jeg vil anbefale å bruke egentlig. Den er så stor at den, selv en langtursekk, en sekk for beregnet på overnattingsturer, sånn 70 liter pluss, denne her kan du ha inni, slik at du kan være sikker på at det holder seg noenlunde tørt, det som du har i sekken. Så på den måten så har du da en ekstra barriere da, for at selv om du har sånn der regntrekk på sekken og sånt, så dekker den bare toppen og fronten på sekken, ikke ryggen, så det kan komme inn vatten. Så med å pakke alt sammen inn i en sånn søppelsekk, så har du det forholdsvis trygt. Og nok en gang, har du 2 da, så har du en sikkerhet. I tillegg så kan du bruke dette her som en sånn midlertidig løsning for hvis du har glemt igjen regnklær. Bare skjære et hål til huet og armer, og så trer du over, og så har du en liten regnfrakk, rett og slett. Du kan selvfølgelig gjøre det om så at det blir en poncho, klippe opp på sidene og litt sånne ting. Bare ta belte rundt eller en snor rundt på midten. Det vil jo bli klamt, og det vil jo noe regn vil komme inn, men det vil være det vil oppleves som at det er en hjelp da, i hvert fall. Og til slutt, så kan du bruke det for å motarbeide hypotermi. Ved å lage en dampsperre. Det vil si at du har 2 sånne søppelsekker, en som du trer over, putter beina ned, og en som du putter overkroppen ned i. Og så teiper du godt igjen, slik at den blir nok så tett. Og så skjærer du selvfølgelig tål til huet og sånne ting da. Men det skal være forholdsvis tett her, slik at fordampingen blir så liten som mulig. Og da forhindrer du nedkjøling. Dette er spesielt viktig på folk som har skadet seg, og der du kanskje må vente på hjelp. Kanskje du har ringt etter... Du har brekt beinet ute i skogen, eller en kompis av deg eller en venninne av deg har brekt beinet, eller kan man vente på hjelp å komme. Det er ikke helikoptervær, du må komme på ski eller snoskuter. Det kan ta veldig lang tid, og da er det greit å pakke inn i en sånt her i mellomtida, for å sørge for at en person ikke blir kraftig nedkjølt. Så det er i hvert fall flere av de tingene som jeg tenker at du kan bruke plastikkposer til. Har du andre tips som du kan bruke plastikkposer til, så skriv det gjerne inn i kommentarfeltet. Og så se oss med på neste tur. Synes du turtipsene mine er ok, så lik og del. Abonner gjerne på kanalen. Trykk på bjella, så vil du få melding hver gang jeg legger ut en ny film. Slik at du kan følge med når turtipsene kommer inn. God tur!